President, det er godt å høre at statsministeren er tydelig på at Norge ikke vil bidra med våpen inn i en betent konflikt der et nært naboland er involvert, og der det har store konsekvenser for Norge hva andre land legger opp til. President Obama har i et intervju i Washington Post signalisert at han vil vurdere alle muligheter, inkludert å sende defensive våpen hvis fredssamtalen feiler. Så har, som det var sagt i forrige spørsmål, Angela Merkel hatt en annen holdning, der hun uttrykker skepsis til dette, men åpner sammen med resten av EU for å innføre nye sanksjoner mot Russland. Hvordan vurderer statsministeren balansen mellom sanksjoner, dialog og andre virkemidler i møte med kriser i Ukraina? Statsminister Solberg. President, alle rapporter vi har tyder på at kombinasjonen av de sanksjonene som eksisterer og den lavere oljeprisen har en betydelig effekt på Russlands økonomi. Hva som har en betydelig effekt på Russlands lederskap er derimot et annet spørsmål. Det er et lederskap som for øyeblikket er betydelig nasjonalistisk i sin retorikk, også i forhold til landene rundt seg. Men håpet er jo at de sanksjonenes økonomiske press vil bidra til at presset på lederskap også gjør at man ønsker å finne andre løsninger. Det er diplomati, det er viljen til løsninger fra begge sider som kommer til å være avgjørende for om denne konflikten løses eller ikke. Samtidig skjønner jeg frustrasjonen for de som nå opplever at moderne russisk utstyr brukes til å bombe deres hjem, og man ikke får hjelp til å slåss, er en vanskelig situasjon. Men vi må holde fast på en ting, og det er at det er den diplomatiske løsningene som er veien å gå.